Hallo, god morgen. Det blir sånn intimprat her. Dere, det som var, for det første så var jeg utrolig kry da, for å bli spurt om å holde innlegg på den konferansen her. Utgangspunktet mitt, bør ikke si veldig mye om meg, men jeg har jobbet i barnehage siden 89. Utdannet meg som førskolelærer. Etter et par år, var det vel, par-tre år, så tenkte jeg, jøye meg, jeg synes det er mye jeg ikke kan, ja. Jeg synes det er en del folk jeg ikke skjønner så mye av. Så jeg begynte å se litt rundt hva det jeg kan, og så tok man litt veiledningsped, og så hadde man litt studenter, sant? Og så fant jeg en utdanning som passet meg veldig, veldig godt, og det var Martimeo. Så jeg utdannet meg som Martimeo-terapeut på Alines spedbarnsenter. Jeg tror det endret litt hele livet mitt, egentlig. Etter hvert så jobbet jeg som pedleder og som styrer, og min siste jobb i Tønsberg kommune var som virksomhetsleder, og da hadde jeg 6 barnehager, ganske store barnehager, sånn rundt 140 ansatte, vil jeg tro. Har også skrevet en master, har en mastergrad i barnehage- og profesjonsutvikling. Så jeg holder liksom på her. I 2009 valgte jeg å slutte å jobbe i barnehager, så nå jobber jeg med barnehager. Og driver da Styd Kommunikasjon, som er et firma hvor vi har satt sammen, altså selve ordet er at man setter sammen stolt og ydmyk, så det blir Styd. Jeg ble spurt om å snakke litt om dette prosjektet som vi har holdt på med i 3 år. Denne boka er, her har vi skrevet ut resultatene så langt, så det er klart at 35 minutter på 400 sider, det blir som det blir. Men det jeg har gjort er at jeg har tatt noen hovedpoenger, og så kan dere se litt, bare for å gi en oversikt. Og som sagt så er det koselig eller hyggelig hvis dere har noen spørsmål, bare kom til meg etterpå. Høres det greit ut? De som vil ha presentasjon, de kan bare sende meg en e-post som dere får på slutten. Det prosjektet her som vi kaller psykisk helsefremmende barnehager, mennesker og miljøer, det startet i 2017. Og det som er spesielt med det prosjektet er at det er med barnehagefolk. Og det er for barnehagefolk, og det er av barnehagefolk. Vi har til sammen, jeg vet ikke om kollegaene mine liker dette her, men vi er 6 personer som har jobbet med det, og vi har 147 års erfaring i barnehager. Det sier kanskje litt om oss. Det som var, når vi har jobbet så mange år i barnehagene selv, så er det sånn, når dere jobber med barn, så vet dere når barn har det bra. Sant? Dere vet når dere gjør en god jobb. Dere kan føle det. Kan dere nikke her, ja? Dere kan også sikkert kjenne dere igjen på at dere vet når barn ikke har det bra. Og jeg vil kanskje tenke at dere har en opplevelse av og til av å ikke strikke helt til. Den utilstrekkeligheten. Så i og med at vi har så mange års erfaring med å føle hva som er bra for barn, og erfare hva som er bra for barn og ikke bra for barn, så tenkte vi, ja, vi har kanskje noe oversikt over hva som er psykisk helsefremmende for barn, men hvordan kan man jobbe med det systematisk? Det er hele utgangspunktet. Hvordan gjør man det? Jeg har jobbet som styrer og virksomhetsleder i mange år, og jeg tenker, ja, jeg tror vi har jobbet psykisk helsefremmende, men har vi jobbet systematisk med det, og har vi jobbet grundig med det, og hvis jeg får tilsyn, kan jeg dokumentere det. Her er vi. Veldig heldig i starten av prosjektet å få kontakt med Arne Holte, som da skulle avslutte konferansen i dag, hvor jeg begynte å diskutere med han hvorfor er det sånn at barnehagen er så viktig når det kommer til psykisk helse. Og jeg spurte han om å skrive et forord i en av de andre bøkene mine, og det endte opp med at han skrev det lengste kapitlet. Har dere møtt Arne Holte? Han har mye på hjertet, så det ble det lengste kapitlet. I tillegg til, jeg synes det er veldig flott hvordan han løfter frem barnehagene. I tillegg
så fikk jeg også muligheten til å samtale og samarbeide med Kari Killén. Og når jeg hører Arne Holte snakker om barnehager, når jeg hører Kari Killén snakke om barnehager, når jeg begynner å lese hva for eksempel James Heckman løfter fram, altså Nobelprisvinneren I økonomi, når han begynner å løfte fram betydningen av å satse på de yngste, så tenkte jeg vi må gjøre noe med det her altså. Vi må gjøre noe systematisk. Men da vi skulle starte opp prosjektet, så tenkte jeg, jeg vet ikke hvordan jeg gjør dette her. Jeg har aldri gjort dette her. Så jeg tenkte, ok, jeg kobler meg på 8 barnehager, som jeg vet har ledere som vil. Og vi satt oss ned, hadde et type strategimøte, da jeg husker han ene virksomhetslederen sa til meg, Line, har du en plan? Kan du vise meg hvordan dette skal se ut? Så sa jeg, vet du hva? Jeg kan være krystallklar på en ting, og det at jeg ikke krystallklar. Fordi dette her må være fra praksis og opp I teorien. Følger dere meg nå? Det må være, jeg kan ikke gå inn I et forskningsprosjekt og si at det sånn og sånn og sånn og sånn det, for så å gå og se om det sånn. Vi vil jo ut og se om hvordan det og så knytte det til teori. Vi har nå jobbet I over 100 barnehager, og de som har vært med I denne boka som vi refererer til, det 70 barnehager. Så her kommer disse fundamentene som vi tenkte, ok, disse skal vi stå på. Vi har grunnpilaren barns rettigheter. Da vi begynte å gå inn og se på de juridiske rammene, mange barnehager snakker på en sånn måte som de sier, ja, vi må igjennom rammeplan, sier de. Vi må se på progresjon I rammeplan. Det som vi valgte å se på når vi så på de juridiske rammene, det hva det som trumfer alt? Det faktisk menneskerettighetene. Ok. Da begynte vi å se I årsplanene, hvor mange barnehager refererer til barns rettigheter I sine årsplaner? Ikke mange. Ok, hva sier vi om? Men vi snakker om barns medvirkning, sant? Men vi refererer sjelden til artikkel 3, barns beste. Når vi også henviser til medvirkning, så snakker vi egentlig om artikkel 12, 11, 12 og 13, og 31, barns rett til lek. Så vi begynte å sette oss inn I dette med menneskerettigheten og tenke, oi, oi, meg, dette var spennende. FN har altså sett seg nødt til å gå inn og definere lek, fordi at de ser at leken trua. Sånn at det en generell kommentar til artikkel 31, som går på, dette her synes vi var spennende, for vi visste det ikke helt fra før, at barn, lek for barn når barn får muligheten til å sette I gang, strukturere og styre leken sin selv. Og det vi ser I barnehagene, det at veldig mye blir styrt. Vi kan ha en tendens til å trekkes mot voksenstyrte aktiviteter. I hvert fall erfaring I de barnehagene vi har vært I. Så dette med barns rettigheter ble veldig, veldig tydelig. I tillegg dere, så ble det veldig tydelig at barnets muligheter for god psykisk helse, den avhengig av samarbeidet vi har med barnets foreldre og omsorgspersoner. Så vi kan gjøre en veldig god jobb I barnehagen, men vi svikter en del på foreldresamarbeidet. Nå vet jeg ikke om noen kjenner seg igjen, men jeg har blitt veldig, veldig opptatt av det siste, sånn etter denne boka, så har jeg invitert meg ut I barnehager for å se hva det vi snakker med foreldrene om når de kommer om morgenen, og hva det vi snakker med foreldrene når de kommer for å hente. Og jeg var I en barnehage nå, og jeg var helt ny, jeg hadde aldri vært der før. Sitter ved et frokostbord med noen unger, og det en pappa som begynner å gi meg beskjeder om hvem barnet blir hentet av, og jeg må huske, og han har ikke hilst på meg. Jeg har ikke hilst på han, og han gir meg informasjon om barnet. Det synes jeg veldig spesielt. Så det forteller også dere at det en del turnover I barnehagene.
da leverer, og jeg blir sittende og tenker, da leverer han hjertet sitt til en helt fremmed kjæring, rett og slett. Så det var veldig... Jeg ser også at vi kan ha en tendens, barnehageansatte, når foreldre kommer, at man har en type rapporteringsknapp som går på, og så sier man, ja, så fikk vi vært, ja, vi har vært på tur, ja, det var nydelig vær, vet du, ja, det var deilig, ungene leker. Altså, det en sånn rapportering, slags monolog. Og jeg tenker på det som jeg holder på med nå, det dette mulighetsrommet til hvordan vi snakker med foreldre akkurat fordi man kan virkelig få snakke mye sammen på 5 minutter. Vi kan tenke jeg har bare 5 minutter, eller vi kan tenke jeg har faktisk 5 minutter. Kom hit da. Så dette veldig spennende, fordi det tross alt sånn at barna skal hjem og sove i sin egen seng. Selv om vi gjør det veldig, veldig bra arbeid i barnehagen, må vi gjøre et stykke arbeid her. Det er veldig tydelig for meg. Derfor kommer også etikken som et av beina våre, som vi står på. Og det alltid etikken som overordnet. Og vi ser at det det etiske. Vi må velge det etiske fremfor det effektive. Og for å knytte det etiske til det, så må vi se på menneskesynet. Og vi har kommet frem til et sånt, kanskje noen synes det litt banalt, men vi ser at mennesket metoden. Måten vi på, måten vi får barn til å føle seg på, vi tror, vi synes vi kan se, at barn når de kommer inn i barnehagen, at de nesten skulle hatt en lapp på panna si, hvor det står, liker du meg? Det var en gutt som sa her for noen uker siden, han har mye liv i seg, han. Han har, og det litt sånn når han, når vi sier, da går vi dit, så tenker han, jeg tar turen dit, jeg. Og han, etter mye om og men, så satt han seg ned, så sier han, jeg skjønner ikke hvorfor du glad i meg, Aline, jeg gjør jo så mye rart. Så sier han, men jeg synes jo du genial. Jeg synes du det? Ja, sier jeg synes du genial. Så kom han tilbake, og så sier han, liker du meg i dag også? Så det her, jeg tenker, psykisk helse, kan det være så enkelt? Kan det være så enkelt at ansattes evne i barnehagen å gi barn en opplevelse av at du genial? Jeg liker deg. Vi kan tenke litt på det. Jeg veldig inspirert av denne karen som drev et barnehjem under 2. verdenskrig. Han heter Janus. Og han skriver det på denne måten her. Mange års arbeid har gjort det mer og mer åpenbart for meg at barn fortjener respekt, tillit og vennlighet. At deres gode sider kommer frem i en trivelig atmosfære av lydhør, åpenhet og lattermildhet. Der det plass til deres første livlige forsøk og undring og en ren og klar glede. Et slikt arbeid vitalt, det fruktbart og det tilfredsstillende. Og så kommer denne erfaringen fra når man ute i hverdagen, som vi har valgt å kalle mind the gap. Fordi når vi den ene dagen da sitter på møte, jeg snakker om dette med respekt og vennlighet, så skjer dette. Jeg står i midten på en barnehage. Jeg er utstyrt med dårlig stedsans. Det vet alle som kjenner meg der sånn, Line, vi skal leie deg frem, ikke sant? Jeg liksom veldig opptatt av å være her og nå. Jeg vet jo hvor jeg på en måte, men jeg vet ofte ikke hvor jeg skal. Visste ikke hvor det hub var, for eksempel. Ja. Så jeg står i dette fellesrommet i barnehagen, og jeg står litt nok sånn her og tenker, det den døra, den døra? Er det den? Hvordan var dette her? Og da kommer det hoppende inn en han 4,5 cirka. Og så sier han, hva gjør du da? Og så sier jeg lurer på hvor jeg skal. Ja, hvor skal du da? Sier han, nei, jeg jo ikke sikker på det.
Og så sier han, da har du et problem. Han er sånn. For så sier han, jeg skal nemlig bort her og hente en kniv og en gaffel. En kniv og en gaffel. Jeg trenger det. Ja, sier jeg. Så jeg står og ser på han. Han går bak, og så finner han seg en kniv og en gaffel. En kniv og en gaffel, og så legger han sånn. Og så går han forbi meg, og så sier han, kan ikke du være med meg da? Du kan være med meg, du. Jeg kan vise deg. Så sier jeg, det var veldig hyggelig. Jeg må være med deg. Ja, bli med meg. Nå skal du så begynne å prate om avdelingen sin. Men det som skjer, var at plutselig så stopper han opp, så sier han, men du, kanskje noen andre trenger kniv og gaffel? Det kan jo være noen andre. Jeg henter noen flere. Vent litt. Så går han tilbake igjen, så tar han fire til, fire gafler, fire kniver. Så nå har han fem her og fem her. Og det synes jeg er så fint. Jeg synes det er så fint, så jeg sier, Tobias, jeg liker deg veldig godt. Det synes jeg var veldig fint. Jeg må nesten snyte nesa meg litt, for nå kom det noen tårer her. Og han, du er litt rar, sier han. Og det har han kanskje rett i. Så går han inn på avdelingen, men jeg må liksom ordne meg litt, ser dere? Så når jeg kommer inn på den avdelingen, så er jeg litt etter. Og da hører jeg inne på avdelingen ansatt som sier, nei, men Tobias, sa ikke jeg da at du skulle ta en kniv og en gaffel? Ser dere gapet? Og det som også er veldig spennende å se, er hvordan han da snur seg til meg. Sant? Og så gjør jeg sånn. Og så snur han seg, så sier han til den ansatte, hun liker meg, for jeg tenker på andre. Og så blir jo den ansatte sånn litt lettere rød, det skjønner vi, det hadde jeg jo blitt. Og så sier han, du beklager, jeg så jo ikke at du sto der. Den er spennende. Og jeg sier at, ikke til meg, men til Tobias. Og så får jeg også en spennende samtale med den ansatte etterpå på hvorfor sier vi sånne ting? Altså, det er sånn padder som liksom detter ut. Og jeg så at hun hadde det ikke noe bra der og da. Så sier jeg, men kjære deg, sa jeg, vi er feilbarlige mennesker. Jeg har aldri møtt et menneske enda i hvert fall, som jeg tror våkner opp om morgenen og tenker, nei, skal jeg krenke han unger i da? Vært litt ufyrselig, sendt ut noen giftpiler. Jeg tror ikke vi gjør det, men jeg tror vi må skape kulturer i barnehagen som forteller hverandre når vi opplever at noen gjør det. Vi er bare folk, men jeg synes at vi må stramme oss litt opp her, for det er en del unødvendige kommentarer, det er en del litt for harde hender, det er en del for stive bein. Og her må vi gi hverandre tilbakemeldinger. Her synes jeg barnehageansatte er langt fra god nok. Det vi ser også er dette her, at vi kan elske slike sitater, vi kan elske slike bøker, så er det dette gapet, fordi vi kan oppleve barn som for eksempel i gangen i barnehagen så henger det bilder av personalet. Og jeg sitter på kontoret og hører en gutt si navnet en etter en, og så sier han, og der er Grete, hun er kjempestreng. Og så hører jeg små barneføtter som løper videre, og så blir det stille, ubehagelig stille. Dette er en leder i en pilotbarnehage som forteller at etter at vi har begynt å jobbe med barns rettigheter, så er det mye enklere å ta disse samtalene enn tidligere, fordi det er så tydelig hva som er til barns beste. Så hun sier det akkurat som jeg har tatt meg brillene, og som jeg pusser de litt hver dag. Fordi når presset, jeg vet ikke om det har vært snakket noe om bemanning her, jeg har ikke så lyst til å snakke om bemanning nå, men jeg har lyst til å si vi har de folka vi har, vi har de barna vi har, så vi må sørge for at de blir best mulig. Og når det er manko på folk, så vet vi at det setter seg stress, og vi vet også at det kan føre til det vi kaller for gjennomføringstrang.
at man skal få gjennomført, altså man bare få gjort det vi skal. Og det er da ungene beskriver det som at de voksne har stive bein. Så det, vi kan bare sjekke det selv. Jeg har blitt så bevisst på det. Har jeg stive bein i dag? Har jeg? Fordi de sier at de liker best å være sammen med de som bøyer beina. Sant? Det er så beskrivende. Så gjennomføringstrang er et spennende begrep vi jobber med nå. Nå alt kommer til alt dere. Det er veldig rart å stå sånn, så sitter det liksom og, ja, jeg er vant til at man får snakke sammen litt og sånn, men vi, dette er noe nytt. Dette har jeg ikke prøvd før. Så det går bra det her. Du overlever nok, sa datteren min. Så vi får håpe hun har rett. Ok, dere. Så, dette vet vi. Alt ligger i relasjonene. Men så tenker jeg sånn. Å jobbe i barnehage, og så har du faktisk valgt et yrke, der jobben å være glad i alle barna som lever mye av barndommen sin der. Og igjen, barns muligheter til psykisk helse blir aldri bedre enn samarbeid vi har. Så ok, nå har vi barns rettigheter, og så har vi etikken. Hva slags type teori skal vi da bruke, tenkte vi. Jo, vi må gå og se på det salutogenese. Det ikke så lett å si. Det var ikke så lett å lese heller. Men det her altså teorien om hva er psykisk helsefremmende. Hvis dere ikke har hørt om denne teorien, så kan dere skrive ned et navn, og det Aaron Antonovsky. Vi begynte å se nærmere på den teorien og det som han beskriver som opplevelser av sammenheng. OAS er det ofte forkortet til. Og hvordan vi oversatte dette her til barnehagespråket, det var at vi begynte å stille spørsmålene, for han mener at jo mer barn får en opplevelse, altså mennesker generelt, får en opplevelse av sammenheng, jo sterkere kan vi stå psykisk. Ser dere? Så han setter det i motsetningen til brudd. Sant? Så da begynte vi å tenke, ok, dette er spennende. Det betyr vi må begynne å se på sammenhenger i barnehager, og så må vi se på antall brudd. Vi vet også at barn som lever i livssituasjoner som er svært krevende, har et lavere, eller hva skal jeg si, mer smalt toleransevindu, sånn at de lettere faller ut av toleransevindu i overgangssituasjoner og i brudd. Så det her må vi se på. Vi begynte da å stille spørsmål til barnehagene vi samarbeider med. Gir det mening for barn dette vi gjør? Det et spennende spørsmål i barnehagesetting. Gir det mening det vi velger nå? Er det begriplig for barna? Og kan de håndtere det? Her har vi en del samlingsstunder som jeg må si veldig spennende materiale. Hvor denne gjennomføringstrangen veldig fremtredende. Jeg tror dere skjønner hva jeg mener. Når unger sitter sånn her, jeg ferdig nå? Er jeg ferdig nå, Line? Jeg ferdig nå? Nei, men du kan se så fint det er. Det gir det mening for ungene. Alt, veldig mye av det vi gjør, synes jeg spennende å tenke på. Gir det mening? Det var noen barnehager nå, eller en barnehage som lagde svarte katter til karnevalet, og da var det jo disse halene, sant? Skulle ha de halene. Kjempefine, kjempespennende. Det er bare det at han som jeg er litt ekstra sammen med han vil ikke ha sånn hale. Line vil ikke ha sånn hale. Nei, sier jeg. Det ikke ekte hale. Nei, det det jo ikke. Har du sett en sånn katt, Line, med en sånn hale? Nei, jeg har jo ikke sett. Jeg har jo aldri sett en sånn katt med en sånn hale. Jeg vil ha en ekte hale. Ja, sier jeg. Og så sa de ansatte på meg, så sier de, vi pleier jo å lage. Ikke sant? For de henger jo så fint ned. Ja, sier jeg, de gjør jo det. Og dette her jo kjempenydelige barnehagefolk. Og så sier jeg, men hvorfor det nå en gang sånn at vi lager de svarte kattene da? Hvorfor gjør vi det? Jo, det jo karneval.
Ja, sier jeg, men hvorfor? Svarte katter? Jo, det jo, vet du, en lang tradisjon. Og da begynner det å bli morsomt. Ja, sier jeg, fordi, ja, det jo svarte katter, vet du, og så det jo inn I den sekken. Og så, da begynner jeg å le, for da så sitter vi, får vi da en diskusjon på at det her sitter vi, lager noen katter, som en slags tradisjon fra Danmark eller Tyskland. Det vet vi ikke helt. Vi vet ikke helt hvorfor vi gjør det, men vi sier til Eirik han må lage halen sånn. Så det gir det mening. Og det som skjer etterpå, da synes jeg kjempespennende, for da sier den ansatte, Eirik, du skal få lage akkurat den halen du vil. Og da sier Cecilie, får vi tenke selv I dag? Og det klart, da sa de folka der, de så fine, så da sa hun ene, ja, men da takker jeg for meg, og går og legger meg på kontoret. Så spørsmålene her, dere, har vært helt gull. Det begripelig, og så kan de håndtere det. Barn tilpasser seg våre ideer. Det som også har vært spennende å se på, det dette med å minimere brudd og overganger. Ofte så, vi kan snakke om dagsrytme, vi kan snakke om rutiner, men I en del situasjoner ser vi at mange av disse rutinene sånn innarbeidet rutiner hos ansatte. Hvor det vi har alltid gjort det sånn, det funker veldig bra, det viktig for barn med trygghet og forutsigbarhet, sant? Altså den argumentasjonen der, men vi ser at det egentlig lagt mest opp til hvordan dagen skal gå opp, og ikke nødvendigvis barns rettigheter og behov. Så det barns rettigheter, det etikken, og det det saltogene. Og så måtte vi gå og se på, hva trenger vi av kunnskap om barns utvikling og behov? Det vi kan oppdage, har oppdaget, at kunnskap om lek må gjenspeiles I miljøet. Så kunnskap om hjernens utvikling, må gjenspeiles I valg av aktiviteter, for eksempel når du jobber med 1- og 2-åringene, hvor stor plass har sansene? Hvor mye jobber vi med det visuelle, det auditive, ikke sant, det taktile? Hvordan jobber vi? Vi ser at det ekstremt mye kontrapedagogisk materiale I barnehager, altså disse ferdig definerte Fisher-Price-lekene. Jeg så en veldig artig ting her om dagen, fordi jeg sitter og leker med en jente på gulvet, hun 10 måneder. De så små. De så små. Jeg helt ny I denne verden. Og så sitter vi med noen sånne klosser, så hun, ja, vi sitter og bygger opp, og så sitter det en ved siden av, litt lenger unna, med en sånn hvor du trykker, vet dere, den røde, og så spretter det opp. Og så trykker du på den blå, så dette her kan dere. Og den grønne, det var en slags ringelyd. Så når han trykte den, så durt, og så kom det en ringelyd, så tok hun opp klossen. Hun 10 måneder. Så tok opp liksom telefonen. Ser dere det? 10 måneder. Wow, tenkte jeg. Dette har jeg ikke sett før. Så hver gang han trykte på den grønne klossen, dette Så tok hun opp telefonen og sa, ja, bla, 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 bla. Hva slags leker tilbyr vi? Vi kjente, så et behov for barnehagene som vi jobbet med, disse 8 pilotbarnehagene, at det var et kunnskapshøl der hos alle ansatte når det kom til tilknytningsteori og hvordan vi tenker tilknytning som tilpasning. Og hvordan dette ble koblet på tilvenning. Vi har nok ikke nok om dette I utdanningen vår. Det ser vi tydelig. Vi kan si noe sånn, ja, han John Bowlby. Det holder ikke, sant? Kari Killén sier at
barnehagefolk kan mest om tilknytningsteori I Norge, men de vet ikke at de kan det. Fordi de møter foreldre hver morgen og hver ettermiddag, og så ser de, men de ikke helt klare over hva de ser. Det her trengte vi å jobbe mye med. Vi trengte også å jobbe mye med hjernen og de første årene. Hvordan det hjernen kobler seg opp? Hva betyr det at vi har berikede miljøer? Hva betyr det at vi har magre miljøer? Hva betyr det at vi kan miste mye av speiling I relasjonskompetansen vår? Og det betyr, det at her svikter vi mange barn. Det måtte vi se på. Fordi vi hører at det mange barn som sliter med selvregulering, og vi har gått helt bort fra ordet selvregulering. Vi snakker nå om I barnehagealder, om samregulering. Fordi det så pass mange barn I barnehagen, I så mange timer. Jeg har tenkt på det så mange ganger selv. Hvordan vi selv hadde klart å regulere oss. Har dere tenkt på en gang dere sist var skikkelig forbannet? Eller veldig bli, eller hva som synes dere, hvis noen liksom hadde kommet til dere og sagt, synes jeg du må regulere deg selv litt? Ser dere det? Så vi kan... Står jeg feil sted? Oi, det derfor det en sånn strek der? ja, jeg gikk meg vill også på scenen. Men vi forventer faktisk av og til mer av barn enn det vi gjør av oss selv. Når jeg får muligheten til å snakke med foreldre, så sier jeg dette med, de snakker mye om stress og tidsklemmer og ikke rekke, så sier jeg, hvorfor skal det være annerledes for barnet ditt? Men du forventer, sa jeg, når du kommer og leverer barnet ditt, så skal det være bli og fornøyd og vinke og si ha det, og det skal være en lett overgang. Men selv, så du sur og grinte. Hva kommer det av? Jeg synes det veldig merkelig. Og vi vet hvordan stress påvirker oss. Sover dårligere, kortere lunte, mer irritabel, husker mindre, glemmer fort, ser dere? Hvorfor skal det være annerledes for barn? Oversåen, det var tre gutter som var I kjempekonflikt. Altså jeg tenkte på det etterpå, for jeg spurte kollegaene mine om vi skulle prøve det ut. De syntes det også var veldig rart, fordi det var tre gutter som var I en slåsskamp. Og en skikkelig fight. Og så kommer den ansatte inn for å prøve å roe det, så sier jeg, vet dere hva, nå setter vi oss ned, nå spiller vi noe. Og så la de fram Ludo. Skjønner dere? Så jeg tenkte på, hvis jeg og to-tre kollegaer hadde vært I skikkelig slåsskamp, og lugget hverandre og kalt hverandre ting, som vi kanskje hadde lyst til akkurat da, og så skulle vi satt oss ned og spille Ludo. Blir det god stemning av det? Men vi gjør det med barn. Det her liksom, ja, undres. Så det et veldig stort og viktig område vi har jobbet mye med. Så det omsorgssvikt og vold og overgrep. Her er det veldig mange som forteller oss at dette kan de ikke nok om. Og en ting hvis de kan noe om det, så har de aldri fått øvd seg på hvordan de blir I møte med disse barna som puster inn omsorgssvikt hver eneste dag. Vi har en fantastisk kollega I styd, som heter Lene-Katrin Hansen. Hun har hatt ansvar for en ressursgruppe hvor minimum to personer fra hver barnehage har vært I en ressursgruppe hvor de har fått øve seg på hva som skjer med dem når de havner I ulike situasjoner. Første gangen så de kalte det rollespill, og da så vi at det da datt liksom hele ansiktet av deltakerne. Det skulle de ikke. Så vi har liksom valgt å kalle det øvelser nå. Det funker bedre. Ja. Og da går man heller ikke inn I roller, men man seg selv. Her svikter vi mange barn. Skal vi gjøre noe med psykisk helse, så må vi være gode der. Alle barnehager
må ha ansatte som har skikkelig grei på dette. Og ledelsen en av dem. Ok. Det vi også leser når vi ser på barns rettigheter, det denne retten til leken, og vi følger FNs anbefalinger om å la barn leke. Men det som har vært en stor utfordring, det stoler du på leken egentlig? Det nok for barn å leke? Bør de ikke lære litt også? Og vi har sett på hvorfor det så mye bokstaver på avdelingene, på veggene, hvis det sånn at du stoler på leken. Dette et stort lære til bleike, men vi har sett på betydningen av å gjøre noe med miljøene. For hvis troen på lek og kunnskap om lek, da må det gjenspeiles i miljøene, sånn at barna får muligheten til å leke ut følelser, at de får muligheten til å tenke selv, og til å tenke sammen og være sammen. Her ser dere to karer første dag etter sommerferien. Han ene han har vært mye i fjøset sammen med familien sin, sånn at han hadde veldig behov for å bygge et fjøs for å fortelle kompisen sin hvordan det så ut og så videre. Mens han andre, han har lagt gulv på hytta med faren. Så det ble helt naturlig at de bygde da et fjøs, og så la de gulv i det fjøset sammen. Ikke sant? Fantastisk, de holdt på hele dagen. Så å leke ut følelser, altså barns narrativer, dette kan vi mye om. Men jeg har valgt å ta med en praksisfortelling som jeg synes var veldig spennende. Den går som her. Kollegaen min Tanja var i hyttelek med Sverre. Og Sverre en stille og forsiktig gutt. En som vanligvis ikke inntar lederposisjonen i lek. Han får ikke tildelt rolle med noe høy status. Dere vet barn når de katter. Du kan være katt, eller du kan være hund. Eller et barn her som fikk beskjed om at du kan være med, men da du teppe. Jeg kan huske selv fra min barndom at jeg ofte var stumtjener. Altså, det ikke veldig berikende. Jeg sto sånn her, jeg var sikkert ikke noe god til å leke. Men ok, så han Sverre, de har bestemt seg for nå at Sverre skal få en opplevelse av god lek. Så Tanja og Sverre dypt inne i leken. Det en annen gutt som ser dette, Lars. Møter blikket til Tanja og spør, kan jeg være med i leken? Og det da Tanja svarer det geniale, det bestemmer ikke jeg, det må du spørre Sverre om. Lars henvender seg raskt til Sverre, spør om han kan være med, Sverre svarer, ja, du kan bli med. Flere andre barn oppdager den spennende leken, Tanja smilte, fortsatt med samme prosedyre, du må spørre Sverre, vet du. Og det her nesten sånn hjerteskjærende. Snart de mange med i leken. Sverre får en naturlig lederposisjon. Når han skal hjem, så går han bort til Tanja og sier, i morgen, Tanja, da må vi bygge en kjempestor hytte, sånn at vi får plass til kjempemange barn. Så her ser vi betydningen av miljøene, betydningen av ansattes lekkompetanse, og barns rett til lek og menneskesynet. Her den for øvrig. Vi ser at vi trenger lekemiljøer som inkluderer, inspirerer, og der hvor barna kan fantasere. Bare ta en liten titt på det bildet. Kan dere se hva det bare ta en liten sånn kort prat med sideperson. Hva ser dere her? Noe som veldig aktuelt om dagen. De på flytur. Ja, dagen etter høstferien har man kommet hjem fra Rådås. Så her har de laget flyseter, og her blir det servert kaffe eller te. Kaffe eller te. Ansatte forteller om, når vi får bevisstgjøring rundt dette med miljøene, med ulike materialer, når vi får kunnskap om barns utvikling, barns behov, hjernens utvikling og hvorfor leken så viktig, så får man et større emosjonelt overskudd selv
slik at evnen til mentalisering blir tydeligere. Man kan føle klarere. Det synes jeg helt fantastisk å høre. De ansatte blir ikke, får ikke hovedrollen på avdelingen, fordi det så spennende miljøer der. Men vi ser på hva er det som skal til for å lykkes. Da må man faktisk, det det sterkeste ordet vi har, det vilje. Du må bestemme deg for å bli psykisk helsefremmende. Du må prioritere for å si, vi jobber med dette her nå, og vi skal jobbe med det noen år. Vi kan se en merke også, en stor grad av motstand. Dette femåringer som skal leke. Dette rommet forteller mer sånn, kom og sitt. Jeg vet ikke om dere ser det selv. Ungene, det var enorme konflikter i den barnegruppa. Når vi fikk lov til å jobbe ut fra våre prinsipper, så ser denne, akkurat denne avdelingen ut sånn nå. Dere ser TV borti der, men det på en måte helt tydelig et rom som sier kom og lek. De yngste ser, avdelingene ser annerledes ut. Vet dere hva? Veldig mange avdelinger ser helt klin like ut. Det de samme kontrapedagogiske materialene. Kjøkken, vi elsker tydeligvis kjøkkenbenker. Det kjøkken i alle fasonger, nesten på alle rom. Også på ettåringene, toåringene, tre, og opp til femåringene også. Veldig mange femåringer sitter fremdeles på tripp-trapp-stol. Det synes jeg rart. Så dette rommet ble til dette rommet. Fordi at når det veldig små barn, så må du ha mengder av få ting, sånn at de kan leke med de samme. Fordi hvis ett barn får en god idé, så får alle de andre den samme ideen. Det vet dere som jobber med små. Når dere begynner rundt bordet. Vi må ha en ydmykhet for å se på egen praksis og se seg selv i speilet. Det ikke helt digg bestandig, men vi må gjøre noe med det. Vi har valgt å bruke praksisfortellinger som vi dekonstruerer, systematisk, grundig og tålmodig. Og vi har valgt å gjøre. Så vi gjør, vi vurderer, vi justerer og gjør om igjen. Det hjelper ikke barn at vi snakker om barns rettigheter, vi må gjøre det også. Alle må med. Og det dette her, at vi må faktisk ta inn over oss, at vi faktisk har makt til å endre et barns liv til det bedre, bare ved måten vi på. Og den legger jeg meg med hver natt nå, hver kveld nå. Det synes jeg det et sterkt samfunnsmandat. Og når det kommer til utilstrekkelighet, så sier Lene Katrin at når barnet føler at du liker det, og føler seg ønsket av deg, da du alltid tilstrekkelig. Så husk det, sier hun, hver dag. Så det var en liten smakebit. Her informasjon til meg. Hvis noen, jeg har jo da dratt med meg noen bøker rundt noen dager, vet du. Den veier en kilo. Det gøy. Hvis noen interessert, kom til meg og så titt på den. Ok. Og tusen takk for at det var noen her. Det var veldig hyggelig. Ja, tusen takk for meg.